Nei, det mangler flere. Nei, det gjør det ikke. Oi, så flink hund din. Ja, I dag vi på fotur, og så trener vi litt. Oi! Har de nesten et kvarters erfaring på dette her, så bra! Bra! Ikke helt Elisabeth, Tone. Tone. Tyson satt pent bak deg. Jeg kan ikke både nye navn og følge med på det her som tidlig. Bra da, Tone! Bra. Nå, unger, skal vi inn I skogen. Må dere tenke på noe annet enn kylling. Kom, kom, kom. Her har det ikke vært før. Kom, kom. Kom, man, Siri. Joho! Jo! Nå de skjønne tenner! Sitt videre og lagrer du da, Kaiser. Det blir jo agilitere av dere alle sammen. Tenk på det. Du glemte to. Igjen. Ingen. Det var skjønt at det lønner seg å sitte. Ja, prøvde det et par ganger før, men det I dag at det første gang vi trener på det.
smerte. Gjøy litt smerte. Oi, så flink gutt. Oi, så flink jente. Se her da, det kommer det. Se. Her er det jo leketøy overalt. Se. Leker overalt. Moro. Jeg tror jeg skal stå stille og la det på undersøkning. Jeg kan ikke brønne deg på sittingen, for da gjør det ikke annet veldig fort. Mm. Bra, Kaiser. Flink ut. Kaiser, skal du vise litt supertriks? Ok. Så gjør vi det her også. Slapp av på kommando. Slapp av. Slapp av. Åh, så flink ut! Det er gutt som kan slappe av på kommando. Ditt kule triks er at vi drypper øynene dine, og du ligger helt stille og flink jente. Se, ja, hva er det flink ut? Det er bare stille flink ut. Ikke nå da, det skjønner jeg også. Det er bra. Pass på at ikke pillefilmen blir for lang nå da. Det blir vanskelig å laste den opp, ikke det?